Ja, Anders, du har jo kartlagt natur i 25 år, og de siste årene så har du jobbet mye og forsket på NiN. Hva er spesielt med kartlegging etter NiN? Ja, kartlegging etter NiN, det er liksom ikke én ting, da. Det er Nei. mange ting. Så det er jo, du kan kartlegge, skal vi si NiN litt grovt, kan du bruke satellittbilder og flybilder og dronebilder og sånn, og gjøre mer sånn automatiserte prosesser, da. Det er faktisk en måte å kartlegge Men NiN det er på det også. kanskje ikke sånn som folk tenker på, eller i hvert fall jeg ser for meg en person utpå i skogen med en sånn feltpc og sånn, men ja. Ja, det er en av løsningene, Ja. og det er klart den er veldig naturlig for natursystemet. Ja, riktig. For eksempel i den målestokken 1 til 5000, hvor du har ganske god oppløsning både i forhold til økologi og geografi, så er det naturlig å sende folk ut med enten et nettbrett eller en felt-PC eller et eller annet arbeidsverktøy, da, i hvert fall, og kanskje med noen flybilder i bakgrunnen. Og så går du rundt da, og på den enheten du har med deg, altså på padden eller noe sånt, så har du en GPS, så at du hele tiden ser hvor du er. Og så avgrenser du da naturtypene og lager kartfigurer da. Avgrense naturtypene. Ja, du tegner en grenselinje rundt ei myr, og så sier du at innenfor den grensa så er det myr. Og så kommer du til et annet område, og der er det kanskje en kilde, og der legger du inn en liten avgrensing på den og sier at her er det kilde. Ja, for du må bestemme hvilken kilde det er og hvilken myr det er og sånn, men da legges det inn, og etterpå så når du kommer hjem så kan du på en måte trykke på den store røde knappen og si lag et kart, og så kommer det da et kart ut i andre enden da. Men poenget er vel det at å lage kart er ikke en statisk ting, det er i bevegelse, og vi kommer nok til å komme mer over mot automatiserte metoder etter hvert, men foreløpig så er på en måte standarden i Norge er jo at vi sender folk ut for å lage kart over naturtypene i felt, direkte i felt. Og det er jo litt fordi NiN som system er basert på hvor artene opptrer hen, altså artsforekomsten og økologien på systemet, og den ser vi fortsatt best når vi er ute i felt da. Ja, det er ikke så lett å se det på satellittbilder, altså. Nei, det er kanskje brukes nok mer til litt grovkartlegging med færre typer og grovere oppløsning i kartene da. Så foreløpig så er metodestandarden for naturtypekartlegging er å sende folk ut. Men du kan si på landskap for eksempel, så vil det jo være mer naturlig å basere det på modeller eller satellittbilder og sånne type ting. Så det er litt avhengig av hvor du er i NiN-systemet, og litt avhengig av hvor mye detaljer du trenger og har behov for det er formålet som styrer hvordan kartleggingen gjennomføres.